Jeg har jo nesten inne på chat roulette igjen. Men si når jeg skal trykke. Nå skal du trykke. Her, her skjer jo, hvis jeg lukker helt sånn, da skjer jeg absolutt ingenting. Ok, men da må jeg ligge her, sånn. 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 Du, du ser sånn ut. Ok, trykk. Trykk? Ja. Kjenner noen? Det kommer en bamse. Den nikker til deg. Vi har kontakt. Ok, neste. Hun trykket deg vekk. Du kan trykke. Nei, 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 nei. Ikke trykk, ikke trykk, ikke trykk. Hva er det her da? Hold den. Hva er det her? Hold den, hold den. Trykk. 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 Ok, vink. Han trykket deg vekk. Vink. Ja, de vinker tilbake. Du har kontakt. Du er i gang. Sånn, da er du venner. Og trykk. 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 Og trykk. Vink. Vink. Hala, sier hun. Skriv tilbake. Trykk. Trykk. Det var kult da! Så jeg nå hører det her. Nå har du klart å ringe. Trykk. Trykk. Nei, nei, du tappte igjen! Æsj!